skjedde en dag i 1942. Det kom en ny krabat til vår jord. Yngste mann i en søskenflokk på seks. Han vokste opp på en liten gård, men det var krig og trange kår, okkupasjon og lite mat. Men året han var tre, da var det slutt på det. Pappa fyller 70 år, beste pappa, det er vår. Stille opp og er med, pappa, vi er glad i deg. Pappa fyller 70 år, beste pappa, det er vår. Stille opp og er med, pappa, vi er glad i deg. Har konfirmert så en prest, så var det fanteri og mykje fest. Sprang på vingen bort på morsk, og i 1962 da får han opp til nord. I 66 møtte han på eit haus. Hun er Dagny og var veldig raus. Fire unger på fem år, det måtte ha blitt noe gnagsår. Og kjempesterske lår. Pappa fyller 70 år, beste pappa, det er vår. Stille opp og er med, glad i det. Pappa fyller 70 år, beste pappa, det er vår. Stille opp og er med, pappa, vi er glad i. Bygge hus i kjempefart.
effektiv, men ganske sta. Men alt du prøver på, det får du til å gå. Pappa fyller 70 år, beste pappa, det vår stille opp.